rensa for å rense opp. Store og små ting kommer uten nonstop. Vet aldri om det jeg får er kul eller stang, men jeg vet at det kalles busemann. B-U-S-M-A-N-N S-A-N-G B-U-S-M-A-N-N S-A-N-G Busemann, busemann. Hva vil alle menn gjøre hvis de sitter fast i bilkø uten sjans til å kjøre? Vil de pille til nesa er rød? Det finnes en buse under hvert skrivebord, og på alle kinoer under hver stol. Hjelper ikke om du drar til fremmede land, under hvert bord sitter en buse.